Hei, jeg heter Sondre Dahl, og jeg eier av filmselskapet Outdoor Productions. I'm watching the rise, and I wouldn't say I'm shocked, cause I'm hardly surprised. This one's for the ride, this one's for who knew I'd make it, just needed some time. Jeg spesialiserer meg på skapning av følelsesladet film, og jeg leverer hele pakken med produksjon og tjenester. I knew it would happen, just had the strength in my mind. To the videos, they thought I was a black guy. It's hard to get over. Mitt hovedmål er å skape det riktige innholdet for deg eller din virksomhet. Ved bruk av høykvalitet filmklipp med et passende musikkvalg og et levende fargepalett, så kan jeg få din historie til virkelighet. Let's have a toast for the real ones.